Når jeg går opp denne trappa her, så kan det virke som om jeg gjør det til en ganske alminnelig tomannsbolig i Drammen. Og det er det jo også. Men det er kanskje bare utenpå. For når vi fikk denne søknaden her fra de som bor i dette huset, så kunne vi faktisk ikke tro det vi leste. Kjære åndenes makt. Det elektriske er ute av kontroll. Gjenstander kommer kastende mot mor. Fjernkontrollen svever i lufta for så å smelte. Bildene på kjøleskapet er snudd opp ned. Bankelyder i veggene. Skritt en i gangen. En liten pike på badet. Ser syk ut. Barna er redde. Skremmende. Alle har fryktelig hodepine. Skap og skuffer åpner seg av seg selv på kjøkkenet. Kveldens sak har tatt oss til Drammen. Drammens elva deler byen i to, og på sørsiden ligger bydelen Strømsø. Ved utløpet av elva er vi i et av byens eldste områder, og som bærer det litt pussige navnet rundt om. Her finner vi det som ser ut som en helt vanlig tomannsbolig, og hvor Beate og Sigurd Andersen har bodd siden 2003. Beate er hud- og fotpleier, Sigurd prosjektleder og bedriftselektriker. Sammen har de to barn, tvillingene Emma og Emanuel. Mamma eide huset her før oss, hadde flyttet til Tyrkia. Så huset sto tomt og var klart å flytte sin med en gang. Så det var grunnen til at vi flyttet hit, egentlig. For det første er det veldig sentralt. Så det er butikker i nærheten og byen ikke langt unna. Men allikevel så er det et stille område og... Skolen er jo også rett ved, noe som vi tenkte på, selvfølgelig. Det første la merke til i det huset her, da, med, når det gjelder det elektriske, så var det jo mye bytting av lyspærer. Jeg synes lyset gikk ofte. Ettersom Sigurd til daglig jobber med automasjon og elektronikk, så begynner han raskt å søke etter feil. Jeg prøvde jo å måle litt og finne ut av dette. Det kunne være høy spenning, om det kunne være... aldri finne noe galt med det. Nei, vi har slitet veldig mye med oppvaskemaskiner og kjøleskap og frysere og vaskemaskiner. Og, som vi har levert tilbake både to og tre ganger og fått nye. Så vi har jo skjønt og erfart at det hjelper ikke å levere tilbake. Det skjer bare med det nye. Det har det skjedd med når du får en ny maskin, så oppfører den seg akkurat det samme. Og de finner jo ikke noe feil på... Nei. Veldig, veldig, veldig rart. Men det er bare hvitevarer som oppfører seg merkelig. Familien har også gjentatte ganger filmet et av taklysene i gangen, som plutselig begynner å blinke i jevnt tempo. Selv om bryteren er slått av. Lampen er koblet på samme kurs som den vi kan skimte i bakgrunnen, uten at den er berørt. Jeg blir litt frustrert når det ikke finnes noen forklaring. Og Sigurd skal raskt få oppleve at de underlige fenomenene blir enda merkeligere. Ja, det var en gang jeg var hjemme alene. Jeg hadde vært en tur på badet og kom tilbake inn hit til kjøkkenet. Da ser jeg alle skapdørene står åpne. Hvor lenge hadde du vært ute av kjøkkenet da? Altså bare noen minutter, eller? Ja, hadde jeg vært en tur på badet. Så jeg gikk fra stua og så inn til badet, og så vært der noen minutter. Gjør det man skal der. Så kom tilbake da, da sto det sånn. Og som du sier, sånn nøyaktig du... Ja, det var litt vinkelen, var litt lik på alle. Og da var jeg alene hjemme også, så det kunne ikke være noen som spøka med meg heller. Jeg har ikke opplevd at alt står oppe, men... Åja? Men det er spesielt det her, det her og det. Og da står de sånn igjen at det er akkurat... Akkurat lik lengde fra kanten og ut på alle sammen. Det skjer gang på gang på gang nå. Kan du si gang på gang på gang? Altså, ja, det skjer ofte. Det er. Ja, det er to ganger i uka, kanskje. Jeg synes det er ofte, da. Men er det noe spesielt på døgnet? Er det morgen eller kveld? Når som helst? Mm.
Heller ikke bestikkskuffen får være i fred. Her skjer det stadig vekk at gaflene stables oppå hverandre like møysommelig. Og det begynte første gangen jeg merket det. Så skulle jeg bare ha noe bestikk. Gikk oppi her. Og så lå de blanke gaflene, som ikke er sånne, ikke de hvitgrønne her, disse her. Sånn lå de. Og det, hvis jeg rister litt på skuffen, så sklir de jo fra hverandre. Så det er nesten helt umulig at de ligger sånn når jeg har dratt opp skuffen. Og det forundrer meg veldig, for at, som du ser, så ligger ikke vi bestikket sånn. Det har vi aldri gjort. Nei, holdt på å si. Ja, vi har aldri bøtt noen som er. Nei. Nei, det er kanskje noe å si. Ja, vi har i hvert fall aldri gjort det, og det har ikke skjedd før heller. Så da ble jeg veldig overrasket og tenkte, jøssene er oppe i skuffen. Og det var bare de. De lå sånn. Og skuffen stod ute sånn som den stod nå, eller? Nei, skuffen stod igjen. Gammelt er det huset her. Reisverket er jo fra 100 år tilbake. Jeg er jo 1899 fra hvert sted. Så det er veldig gammelt. Og så har moren din bodd her. Ja. Og hun opplevde også ting her. Ja, det gjorde hun. Ja. Og så en lillesøster da, som var 10 år yngre enn meg. Hun var 15 når hun bodde her med mamma. Og hun snakket litt med henne nå for ikke så lenge siden. Og hun orket nesten ikke å være etter huset. Hun snakket til faren sin hele tiden. Nei. Hun orket ikke å være her. Det var så... Hun hadde rom på samme rom som sønnen min. Alle disse hendelsene gjør at parret ikke føler seg alene i sitt eget hjem. En kveld Beate skal inn på badet, får hun også med egne øyne bekreftet dette. Ja, det var en kveld jeg hadde sittet i stua i sofaen, spist litt kveldsmat. Resten av huset sov, og skulle inn på badet og sette på en vaskemaskin. Og da ser jeg en jente foran, rett foran her, vaskemaskinen og tørketrommelen, altså akkurat på midten her. Den jenta, altså beina hennes slutter, altså jeg ser beina hennes gå ned i gulvet. Skjønner du hva jeg mener? Altså, ja, skjønner du? Som hun har tråkket seg gjennom gulvet, hun sitter fast i... Resten av beina er under gulvet vårt. Så jeg på en måte ser kanten, hun har på seg en nattkjole, tror jeg, eller en kjole, type hvit kjole med blonder. Og da ser jeg på en måte knærne under de blondene, og så stopper beina hennes ved leggene. Det var det første du la merke til. Du står der i døråpningen en meter unna, ja. Altså du er tett på da. Ja, ganske halvannen meter, ja. Står hun og ser på deg, eller? Ja, så hun ser på meg. Veldig mager, veldig uthulet i ansiktet. Og jeg fikk en følelse, jeg er ikke helt sikker på om jeg husker riktig, men jeg tror hun løftet armene sine litt opp i lufta. Jeg fikk en følelse at hun ba meg om hjelp. Ja. Det var følelsen, jeg fikk en sånn veldig sterk følelse at hun ba meg om hjelp. Hvis du skulle tenke deg, altså, i hvilken tid hørte denne jenta hjemme? Hun har vært en av ungene dine, alt jeg må si, eller? Kunne du gå på glassa til sønnen din? Eller? Nei. Nei, altså... Jeg synes det er litt vanskelig å si. For at hun har bare på seg den hvite kjolen. Det har vært noen andre klær som kanskje har vært lettere, men... følelsen er i hvert fall at det er et stykke tilbake. Kanskje 100 år, eller... Ja. Du, Sigurd, har du sett noen eller opplevd noe her? Jeg har ikke sett noe, men vi har følt noe og opplevd noe tidligere, når vi hadde dusjkabinett her. Så når vi stod og dusjet da, så hørte vi alltid sånn barnegråt. Var det barn som gråt? Som dere hører når dere er her inne? Ja. Og ikke ellers? Nei, jeg har ikke hørt noen andre steder i huset. Det har jeg ikke. Og Beate skal få merke disse fenomenene på en langt mer truende måte. Det var kvelden, og jeg skulle stelle meg for natta. Jeg var inn på badet med døra igjen, og så hørte jeg det begynte, da det også resten i huset sov, hørte jeg det begynte å smelle veldig i veggene ute i gangen her utenfor badet.
Du hører på en måte om det kommer herfra eller om det kommer fra andre etasjen. Altså, det smeller veldig mye. Smeller veldig mye. Banker og dunker og spraker nesten. Det var mye banking da, og dunking. Og gikk jo da fra badet. Og så kommer jeg hit, rett før den døra her. Og da ser jeg, hører jeg jo selvfølgelig litt sånn knirking fra senga til mannen. Så ser jeg tuppen på den varmeflaska her komme ut av nederste hullet på senga her. Og jeg ser, og jeg tror også, uten at jeg skal si det sikkert, at jeg hører den skyvinga her. Og den bruker ganske lang tid på å presse seg ut. Den var veldig full. Og så kommer den jo da, på en eller annen måte, så kommer den ut, den må jo komme ut denne veien her, og så flyr den imot meg i den retningen. Og da flyr den her sånn, og jeg føler at den skal treffe meg, men den stopper akkurat i kanten der, så den sklei ned her, så akkurat sånn som skjedde nå. Og jeg sto akkurat der hvor du står nå. Så, ja, så hadde den blitt presset ut av den sprinkeren, så hadde den vel ramlet rett ned på gulvet? Ja, den må jo ha gjort det, for den er så tung at den kan jo ikke svinge rundt og så komme ut i gangen her. Tar den et par liter, eller? Ja, cirka 2 liter. Ja. 2 kilo? Mhm, 2 kilo. Mm-hmm. Man kan selvfølgelig spekulere i om både lyder og syn av skikkelser er ren innbildning. Men også venner av familien har opplevd uforståelige hendelser i boligen, og det på høylys dag. Vi satt her i sofaen og pratet, og jeg satt rett bak Beate der, og Beate satt der. Mm-hmm. Og mobilen hennes lå da på armlenet der. Som den gjør nå? Ja. Ja. Og den falt i gulvet. Det så både jeg og Laila. Da, på dette tidspunktet her, så hadde ikke jeg snakket noe med Laila om disse opplevelsene i huset. Ikke i det hele tatt. Så jeg tenkte bare inni meg selv at jeg skal la den telefonen ligge. Og så skal jeg se hva som skjer. Jeg tar den ikke opp. Og så ligger plutselig telefonen opp på armleneren igjen. Og da plutselig så det tørne gulvet en gang til. Og hvordan den har klart å komme opp og så falle gulvet en gang til, det vet ikke jeg. Og du plukket den ikke opp? Nei, jeg plukket den ikke opp. Og midt i samtalens hete så bare gjør det som en refleks. Gjorde du ikke det? Nei, jeg gjorde ikke det. Jeg tenkte jeg skal ikke gjøre det. Så jeg gjorde det bevisst. Jeg tok ikke den opp bevisst. For jeg hadde opplevd, som sagt, det der en gang før, med akkurat samme telefon. Men da satt jeg her alene. Det var ingen andre som opplevde det sammen med meg. Så jeg tenkte at ok, nå skjedde det igjen. Nå skal jeg den ligge der. Ikke ta den opp. Så jeg tok den ikke opp, og det så jo du også. At hun tenkte jo, skal jeg ikke ta den opp. Så den ble liggende på gulvet. Ser du at den detter en gang til, eller bare hører du det? Nei, jeg ser det. Den detter ned. Den faller i gulvet en gang til. Da skjønte jeg ingenting. Og et lite stykke ut, altså sånn at det er liksom, men detter ikke rett ned sånn? Nei. Det spesielle med fenomenene i denne leiligheten er ikke bare at det bekreftes av flere, men at de opptrer så ofte og gir seg så mange forskjellige og forbløffende uttrykk. Beate kan fortelle om utgangsdøra som stadig går opp av seg selv, slik at alarmen utløses. De har også hørt en tydelig kvinnestemme inne på kjøkkenet uten at det var noen andre hjemme. Og bilder på kjøleskapsdøra har gjentatte ganger blitt snudd opp ned, eller rettere sagt ned opp. Ja. Helt opp ned. Mm. Og magneten på samme plass. Så den magneten må jo da, altså enten må jo bilder, altså jeg skjønner ikke helt, altså jeg mener at magneten må bli tatt av og satt på igjen. Ja. I tillegg kommer en voldsom hodepine som alle i familien sliter med. Ofte hvis jeg er ute en hel dag og kommer inn her og har vært helt fin form hele dagen, og kommer inn her, så er det vondt i hodet med en gang. Det har jeg også. Har du det? Mm. Ja. Det er mange som sier det når de har vært her. Mm. Veldig hodepine. Ja. Skjønner du det? Mm.
Familien er også plaget av mange uforklarlige lyder, og datteren Emma hører stadig en spesiell bankelyd når hun er på rommet sitt. Disse bankelydene skal også vi få nærkontakt med, i det vi sitter i intervju med Sigurd tidligere på dagen. Jeg er ikke til stede da, men kamerateamet får seg en liten vekker. Husker du ikke den hele tiden på kvelden og nettene satt seg på gulvet? Hva var det der? Ja, det var det her nå. Jeg hørte det. Ja, det smalt veldig her. Jeg hørte det. Tror du det er jeg, Beate? Nei, jeg satt ikke helt stille. Jeg hørte det. Men det kom fra gangen. Ja, det kom fra gangen. Om dette smellet skyldtes de uforklarlige fenomenene Sigurd og Beate snakker om, kan vi ikke si med sikkerhet. Men vi fant ingen åpenbar eller naturlig årsak til denne spesielle avbrytelsen. Men selv om foreldrene opplever dette som ubehagelig, er det likevel barna paret er aller mest bekymret for. Beate og Sigurd har lenge prøvd å bortforklare fenomenene for ikke å gjøre de redde, men det er sønnen Emanuel som sammen med moren skal få oppleve noe som skremmer han så mye at han ikke lenger tør sove på soverommet sitt. Altså den fjernkontrollen som ligger lengst til venstre på den høytaleren, den løfter seg opp i lufta, omtrent like høyt som er rett foran mine øyne, halvannen meter unna meg, svever i lufta, sånn fram og tilbake, tre ganger, og så flyr i full fart, innsmeller inn i veggen bak TV-en. Men, og den svever omtrent så høyt som du illustrerte nå, eller? Ja, til hakepartiet mitt, cirka. Tre ganger frem og tilbake i gynga. Løse lufta. Så ikke skygger her. Ingenting. Nei. Men det nesten mest skremmende var noe smalt inn i veggen. Altså, for det var mye bråk. Altså, jeg tror det var kanskje det mest skremmende for sønnen min. Og da sleit jeg litt med hva jeg skulle si og hvordan jeg skulle reagere. For da så han alt. Ja, klart det. Han lå og så på alt, og han ble livredd. Og etter det så flyttet han ut av rommet sitt. Ja. Han kan ikke sove i senga si, eller han vil ikke sove i senga si. Nei, får han ikke opp dit i helt tatt lenger. Det er jo helt uholdbart. Han orker ikke å gå opp og hente puta si engang hvis han skal sove et annet sted. Så han er livredd. Han blir livredd. Det er egentlig litt lettelse for meg også at det er flere som har sett noe. Men allikevel så ble jeg veldig skremt over at ungene virkelig ser dette, ikke sant? Så får du litt sånn skyldfølelse, du får litt dårlig samvittighet over at du har lyst til å gjøre noe, ikke sant? Så ikke de skal være redde. Du får liksom, du føler seg maktesløs egentlig da, når du ikke får gjort noe. Du har ikke vurdert å finne et annet bo da? Jo, vi har det. Men ungen er veldig knyttet til huset her. Mm. Så vi har jo spurt dem, altså deres mening betyr egentlig mest for oss. Mm. Og de har sagt at de ikke vil flytte frem til det skjedde med fjernkontrollen på rommet til sønnen min. Etter det så vil han ut herfra. Så nå har ikke han lyst til å bo her noe mer. Blir det ikke rolig, så flytter vi. Det er så enkelt å sette fingeren på det, men det er rett og slett bare ubehagelig å bo der. Ekkelt. Jeg tror de som bor der, at det er noen barn som bor der, som også gir uttrykk for at det er ubehagelig. Har det gått i arv dette stedet? For om det kan være en datter som har tatt over. Okay. Jeg opplever at det er en kvinne på dette stedet som har en ganske sterk forankring hit.
har tatt med seg familien hit. Ok. Vi nærmer oss. Ja. Vi skal rett og slett hit. Skal vi til det? Ja. Ah. Vi er hos familien Andersen i Drammen, som har hatt en rekke uforklarlige hendelser i huset sitt. Gro-Helen Tørum er satt på saken, og allerede på veien fornemmet hun en eldre mann hun sier føler seg fortvilet og fanget på stedet. Jeg lurer på om han levde på 70-tallet. Har det vært en butikk i det huset der? Det vet jeg ikke. Det aner jeg ingenting om. Det er som en sånn grå vegg. Det synes jeg det kjennes ut som nå, til og med. Jeg kjenner ikke mye sånt, men her er det tungt å stikke huet inn, altså. Kjenner jeg det til. Litt tåka. Tungt å dra luft. Ja. Det er litt som en eldre mann sier til meg, som har vært fanget i en felle, som har fått litt sånn kverning. Jeg må bare ha litt luft, altså. Unnskyld. Straks tilbake. På 30-tallet var det noe sykdom som gikk da. Gikk det en sånn farsott av noe sykdom? Tidlig på 30-tallet. Hvis du spør meg, så er jeg jo litt usikker på det, men det har jo kommet jo noen feber fra tid til annen, men... Ja, et eller annet sånt har det vært. Var det spanske syke nå? Var det på den tiden, eller var det før? Den syke har vært i huset. Ja. Fortvilelse. Det har nok vært flere som har bodd her enn... Jeg tror ikke første etasje i dette huset var en enhet. Herregud. I hjørnet der, i ankepunktet. Jeg vil ikke gå inn der nå. Jeg vil først kjenne litt rundt her. Gro-Helen fortsetter inn på rommet til datteren Emma. Så her tror jeg det har vært et kjøkken. Men her kjenner jeg her hvile. Jeg tror jeg skal sette meg ned her litt. Skal jeg se om jeg prøver å konkretisere litt. Det barnet som sover på det innerste soverommet, kan ikke ha det ordentlig. Jeg kan ikke forstå det barnet. Jeg synes nesten det er rart hvis det barnet er friskt. Så tungt er det. At hvis det barnet har stadig tilbakevendende sykdom, så synes jeg ikke det er rart. Jeg lurer på om det er en ung pike som dør i den spanske syken i dette huset. Verden herre. Ups! Her er det... Det er som et høl. Har det vært en brønn her eller noe sånt? Det har gått med svært høl. Den jenta, altså beina hennes slutter, altså jeg ser beina hennes går ned i gulvet. Skjønner du hva jeg mener? Altså, ja, skjønner jeg. Altså, som hun har tråkket seg gjennom gulvet. Resten av beina er under gulvet vårt. Hun er så tilbake på Emanuels rom, hvor hun tidligere vegret seg for å gå inn. Ups. Herregud. Jeg kjenner at det er noe veldig rart når jeg går inn på det rommet her. Så her tror jeg at vi er i kontakt med en eller annen portal. Det er som at det er et energetisk hull her. Det er på en måte en kontakt nedover, dypere i jorda her. Men det er ikke synlig, det er energetisk. Jeg opplever dette så sterkt fordi jeg tror at ved å åpne og frie og rense ut denne portalen, så tror jeg vi kan få med oss det som ligger av historiske spor her da. Og så er den dama noe litt annet. Den dama er en helt vanlig gjenboer. Ja. Som lager bråk. Men han mannen da, han er bare, hva skal jeg si, sitter oppe i den der sluket ditt, eller?
Jeg opplever nødvendigvis ikke han som en gjenboer. Jeg opplever ikke at han i bevegelse. Jeg opplever at han en som fanget her på en eller annen måte. Kanskje han avdød her, eller kanskje han vendt tilbake hit fordi at han har dramatisk sett mistet livet på et annet sted. Så den mannen tror jeg ikke lager noe, jeg tror ikke han lager noe bråk sånn sett her. Han en veldig mild mann, og han har noe, holdt på med noen grønnsaker og noe sånt ute i hagen. Velkommen hjem til dere selv. Beate, Sigurd og venninnen Laila kommer tilbake til huset for å høre hva Gro Helen har å fortelle. Jeg skjønner ikke at dere overlever her. Nei. Rett og slett, for hvis jeg skulle ha bodd her, så tror jeg jeg hadde blitt syk, rett og slett. Jeg mye syk, ja. Ja, det skjønner jeg. Hun forteller både om den eldre mannen og den syke jenta, før hun går videre til damen i butikken hun har fornemmet. Hun snubler i beina deres. Ja. Og hun tror jeg sjekker både skuffer og skap, ja. Organiserer litt overalt. Åpner og lukker og flytter og rydder og... Det kan stemme, det. Dere kjenner dere igjen i det? Fru Johannesen, fru Jonsen, et eller annet sånt. Jeg tror hun bor i huset her. Gro Helen vil, som hun sier, invitere fru Jonsen inn i lyset, slik at hun kan hjelpe henne over til det hun kaller den andre siden. Hun må få se den... Lysveien, og hun dro fort, Kitt. Skal vi se denne piken? Der blir jeg bedt om å påkalle energien til hennes mor, som tydeligvis kan ta imot deg på den andre siden. Hun er veldig, veldig syk. Jeg vil bare ikke slippe av helt ennå, kjenner jeg. Jeg må være helt sikker på at jeg får henne ordentlig over. Da må jeg bare si at det kan være. Det har vært litt sånn heftig. Hva skjer med deg nå? Jeg vet ikke. Nei, det var kanskje alle følelsene som har oppstått i de årene. Du slipper, tenker du? Ja. Det er litt relevant til det som jeg skulle si, at det har vært så kraftig noen av de energiene jeg jobbet med i dag, sånn at det er ikke nødvendigvis sikkert at dere våkner i morgen og kjenner at det er lettere. Så vær litt tålmodig i de nærmeste 14 dagene. Vi skal nå forsøke å finne ut mer om Tomalsboligen i Lormannsgata i Drammen, og om det Gro Helen fornemmer har rot i virkeligheten. Vi starter i Drammen byarkiv og finner raskt ut at huset og området har en lang og rikholdig historie. Men mye bygget i årene etter 1870, da en stor bybrann herjet området og tok med seg det meste av bebyggelsen. Rundt 1910 kom papirfabrikkene til Drammen og førte til stor transportaktivitet i Lormannsgata. I tillegg ble havna like i nærheten brukt mye til eksport av tømmer. Byen var faktisk en av de største tømmereksportørene i Europa, og halve Amsterdam bygd på tømmer fra skogene omkring Drammen. Eksakt når huset til Beate og Sigurd opprinnelig sto ferdig, vanskelig å finne ut av, fordi den originale byggesaken tapt. Men trolig ble det reist rundt 1875, da selve eiendommen ble utskilt. Den var i utgangspunktet mye større enn den i dag, og strakte seg ned hele kvartalet. Men boligen var av samme størrelse. Likevel var det plass til mange familier. Gro Helen mener det kan ha vært flere husstander i Lormannsgate 2. Og det kan nok stemme ganske godt, i hvert fall ifølge disse plantegningene fra 1923, hvor det tre leiligheter i første etasje og en eller to i andre. Så her tror jeg det har vært et kjøkken. Ut fra de eldste plantegningene kan vi tydelig se at det som nå rommet til Emma faktisk har vært et kjøkken fra gammelt av. Rommet hadde også en egen utgang, og sammen med den tilhørte stuen var den en av tre små leiligheter i første etasje. Etasjen over var innredet med to til. Det nærmeste vi kommer i søket etter butikken Gro Helen mener fantes på stedet, et brev til kommunen fra et styremedlem i Brandeggen borettslag datert 1996. Avsenderen klager over byggets skjemmende tilstand, og med bygget menes en smultringbod som sto plassert på fortauet utenfor huset.
Smultringboden ble drevet av daværende eier i flere år. Men det var en mann og ingen fru Jonsen, og tidsrommet stemmer heller ikke med Gro Helens beskrivelser. Vi gir likevel ikke opp letingen etter den angivelige butikken, og fortsetter undersøkelsen i Drammens Tidende. Vet du om det var noen butikk i nærheten? Mener ikke det har vært det. Nei. Nei. Men de er helt sikre på at det var butikk på hjørnet, da huset bak. Husker du hvem som drev den butikken? Var det en fru Jonsen? Det tror jeg ikke jeg har en gammel... Det tør jeg ikke si. Jeg vet at det i Holmestrandsveien var to konjabelforretninger på den tida. Det var en som hette Hilda Olsen som drev den, og en som hette O.F. Olsen som drev konjabelforretningen. Men hvem som drev den, det har jeg ikke kjennskap til. Det viser seg at forretningen lå i nabobygget, og på en del av den samme tomten som Lormannsgate 2 opprinnelig ble utskilt fra. Og etter et raskt søk i folketellingen fra 1910, finner vi faktisk to ekspeditriser som heter Jonsen til etternavn. Men begge er bosatt andre steder i Drammen, samtidig som vi vet at det ikke har vært noen butikk med adresse Lormannsgate 2. Fikk spanskesyken noen konsekvenser for dette området? Spanskesyken, den slo til i Drammensområdet høsten 1918. Førte til, og som vi har sett side daglig nesten med dødsannonser i avisa. Ja vel, akkurat. Folk bodde tett, og det var mange som var syke og døde og slik noe. Og jeg kikket litt grann på en folketelling fra 1910, og da bodde det jo 22 mennesker i det huset. 22? 22 mennesker, ja. Og da er det jo grunn til å tro at også i en så tett bebygd et bygg, at man... Han har vært inne om da spanskesyken, som jo var en form for svineinfluensa. Det har vært vanskelig å identifisere de personene som Gro Helen spesielt nevner. Til det har det vært for mange folk som har bodd i Lormannsgate 2. Men når det gjelder hennes beskrivelser av selve huset og området rundt, stemmer det ganske godt med historiske fakta. Det har blitt mai, og våren har kommet for fullt til Drammen. Nå har det gått en måned siden sist vi var på besøk hos familien Andersen. Beate og Sigurd, nå er jeg jo selvfølgelig veldig spent på om dere merker noen forandring. Ja, det gjør vi. Stor forandring. Jaha. Men den fæle energien som vi følte i hvert fall, den er borte. Atmosfæren har blitt mye lettere i huset. Det merket vi vel ganske med en gang, egentlig, etter hun hadde vært her. Ungene har jo ikke hatt hodepine etterpå i det hele tatt. Det var jo daglig før. Ja. Noen vil hevde at det er innbilding, og at dette er omtrent som dere forventet. Ja, det skjønner at det er lett å si når man ikke har levd oppi det selv. Men når barna har det så mye bedre, tør å være på rommet sitt. Emanuel, han sover jo i senga si og lokker igjen døra. Det har aldri skjedd før. Og nå tenker han ikke over det. Nå synes han nå vil han være der inne i fred. Det høres ut som dette har ført til at livskvaliteten har blitt bedre. Ja, det er. Absolutt. Ja. Da vil jeg bare ønske dere lykke til med livet videre her i huset. Ja, tusen takk. Takk for det. At familien som bor her inne har opplevd helt utrolige ting i huset sitt, er det ingen tvil om. Mye tyder også på at Gro Helen Tørum har klart å fjerne noen av årsakene, uten at vi med sikkerhet vet hva det var. Men hvis noen fra det hinsidige prøver å tilsnike seg fjernkontrollen, får du ta affære og sørge for at den er i din makt, så ses vi igjen om en uke. Takk for i kveld. Det er jo folk som har sagt at okay, nå har dere flyttet inn i et, ikke spøkelseshus direkte, men altså at det er ting som skjer i huset her. Jeg har våknet flere ganger til at jeg har sett skyggen av en mann. Jeg hører jo hva du sier, men det er jo helt umulig å tro at det er sant.